Velkommen til Victor, Chris og Rob Gamer. Serien der vi forteller mange forskjellige historier gjennom mange forskjellige spill. I dag så skal vi spille Power Simulator. Det er Power Simulator, og det er ganske tilfredsstillende spill faktisk. Det vi får å vaske alt som er skittent. Akkurat som der. Velkommen til dagens rolige og avslappende session med Power Wash Simulator. Dette spillet er faktisk det spillet som jeg spiller når jeg vil slappe av. Og bare være litt for meg selv, og trenge litt tid til å bare gjøre noe enkelt og tilfredsstillende I livet mitt. Noen ganger at jeg vasker, nå vasker jeg denne garasjeporten, så liker jeg liksom bare å vaske rundt sånn her først. Og så fyller jeg etterpå. Det kanskje litt sært å like liksom Power Wash Simulator på denne måten, men det noe med det som gjør at jeg kommer I helt fantastisk Zen-mode. Vannkrig! Chris! Ja! Sprutegutta! Sprutegutta! Vannkrig! Hva det vi skal gjøre, Victor? Skal vi vaske? Skal vi tegne? Vi skal ikke... Nei, Rob! Vær så snill! Det der! Nei, Rob! Chris! Følg med her. Skjer dere det? Skjer dere? Det blir jo bare mørkere. Vi må fikse sånn at alt skitten blir bort, og så bare pling, og så den... Helt rein og fint. Den blinka. Og det skal vi gjøre med hele huset, gutta. Det skal bli rent og fint. Her skulle være noe som... Slutt å sprut på meg! Sprut på deg! Ikke får meg til å ta fram såpeflaska. Nei! Men jeg skal vaske den skitten I kjeften din. Kom hit! Slutt! Kom hit, jeg skal vaske den skitten I munnen din med såpe! Jeg imponert over at jeg klarte å bevare denne hagen såpass bra, men huset ses ut. Å lage content ut av det spillet her, jo, det blir jo nesten som en podcast, det her. Ja, det blir jo på en måte det, kanskje. I hvert fall sier dere aldri helt kjeft. Men... Jeg har et par samtaleemner. Hva slags samtaleemner har du valgt, Chris? Jeg har funnet en sånn hva-hvis-side. Hva ville du gjort hvis du bytta plass med kjæledyrene dine for en dag? Eller bare for alltid? Alle har katter, faktisk. Ja, kattemenneske. Jeg hadde spist mat. Det hadde jo vært det mest relaxed livet ever. Litt kjedelig, men veldig avslappende, tror jeg. Ja, men sånn, du kan ikke spise evig heller, for det regner jo med at de ikke har sånn autofeed-greie, eller har katten deres det? Ja, det har det. Fordi katten min, han blir syk hvis han får velge selv hvor mye han kan spise. Så jeg må ha en timer, sånn at den får jevn mat gjennom dagen. Ja, men det er vel gjort kjeda livet deres, liksom. Hva ellers skulle man ha gjort, da? Nei, finne en åpne... Altså, du har jo intelligensen din. Du har jo ikke katten din sin. Ok, så du ville ha rømt? Jeg ville rømt, da. Det ville ikke jeg gjort. Herregud. En katt ute I... Altså, ja, hadde du blitt drept med en gang, jo? Nei, men jeg ville jo komme tilbake igjen. Men jeg ville vært ute på eventyr. Jeg hadde tulleringt mye. Det hadde jeg gjort. Har du sett de katter som plutselig kobler seg på en nyhetsanker sin Zoom? Nei, hæ? Ja, og så begynner han nyhetsankeren å flir seg hjelp. Da bare, it's a cat. Fordi da han egentlig skulle snakke med en professor eller noe sånt som skulle komme med sine meninger om ting. Det meningen at det skal gå så tregt, det her? Du bruker den tiden du bruker. Ja, ok. Ja, men da vet jeg det. Jeg skulle ta det hele her huset her alene, gutta, faktisk. Men så kommer jo dere. Men vi kan velge ting vi har lyst til å gjøre en selv. Det det som så stas. Men hvis dere skulle bli fanget inn I deres favorittfilm, hva hadde dere gjort da? Da hadde jo jeg vært fanget I Ringenes Herre.
Da håper jeg jo at jeg hadde vært en alv eller noe, for jeg vil se for meg at de lever litt mer sånn high class liv enn de fattige menneskene som bare går rundt og har det bare skittent rundt seg. Ja. Når du ser de byene til menneskene versus byene til alvene. Altså Gondor ser jo fint ut da. Men hvis at jeg var i støkk når også eventet skjer, altså, da er det jo svær krig om ringen og sånn. Ja. Og da hadde du fightet, da måtte du slåss. Kanskje. Kanskje jeg måtte ha slått seg. Ute i krig? Men hadde jeg, hvis jeg hadde vært fanget i filmen, hadde jeg hatt akkurat de samme liksom, egenskapene som jeg har nå? Eller har jeg hatt egenskapene til dem som er i filmen? Sånn at Nei, jeg føler du måtte passe inn i universet på et vis. Ja. Så jeg kunne ha vært Gandalf, liksom. Nei, du må ikke... Han er jo Gud! Ja, akkurat. Du er jo du. Du er deg selv, men... Ja, men hva hadde jeg vært i det universet? Kanskje jeg hadde vært en gud i det universet, fordi jeg føler jo noen ganger at jeg fikk kjent. Du vet jo hva som kommer til å skje, så mest sannsynlig så hadde jo du blitt en spåmann, eller noe? Spåmann, ja. Ja, det kommer jo veldig an på hvordan rase jeg hadde vært. Om jeg hadde vært en hobbit, et menneske, en alv... Altså, jeg tror vi hadde likt å være hobbit, Victor. Bare drikke god mat, ja. Bare leve livet lykkelig. Ikke hvis du skal dra til fuckings Mordor, eller hvor så man drar hen. Men vi må jo ikke være med på krigen. Men altså, vi er jo, Sam og Frodo. Ja. Hvis det hadde landet aliens i hagen din, hvis det har landet aliens her nå, med fotballbanen her. Ja, mens vi driver og vasker huset. Hva hadde du da gjort da? Da hadde jeg holdt meg unna. Da hadde jeg sikkert vært radioaktivt eller noe. Jeg hadde prøvd å kommunisere. Ja, du hadde sagt «Go home to your planet». Nei. I'll take me away from here. Take me to your world. Can you kill Robin? And kill Robin while you're at it. No! Jeg hadde jo vært veldig nysgjerrig, og jeg hadde prøvd å kommunisere med det. Det hadde jeg. Jeg hadde nok ikke vært en av de smarte som hadde holdt meg unna, så jeg hadde sikkert vært en av de dumme som hadde blitt abduktet av alien. Jeg hadde tatt frem telefonen min med det samme, og lagt ut konspirasjonsvideoer på TikTok. Og fått alle til å tro på det. Men hvis det var sant da, så... Da er det ikke konspirasjon, da. Nei, men jeg hadde snakket om at liksom, staten visste dette hele tiden. Du må trekke inn sånn at det er konspirasjon. Jeg tror jo, på en måte, hvis det hadde kommet aliens til jordkloden, at det hadde løst ganske mange verdensproblemer. Du tror det? Ja, det tror jeg. For da hadde vi liksom blitt forent. Hadde vi det? Med våre gamle venner, liksom? Nei, men da er det på en måte... Nei, alle religioner har jo feil, da. Så det er bare sånn, da kan alle liksom si... Å, ja. Det er jo faktisk en alien, nei, en religion som er laget ut ifra at det er alien som må komme inn. Ja, Scientology. Scientology, ja. Og de bare, told you so! Ja, men ok, så hvis det kommer alien, så blir alle scientologer? Ja, jeg vet ikke. Nei, men jeg tenker jo liksom sånn, hvis man på en måte, da blir jo alle forent. Alle på planeten. Blir de egentlig det? Nei, det blir jo ikke det. Mennesker er så egoistiske at de klarer å gjøre et eller annet på at «Nei, vi skal eie alienene!» Eller «Vi skal ha best kommunikasjon med aliens!» eller. Hvis vi dreper alienene, så finner vi ut at de kan brukes som et veldig bra drivstoff. Å, fy flate. Som er miljøvennlig for kloden vår. Ja. Oi, her er det faktisk bare et Ringenes Herre-spørsmål. Her var det? Ja. Vi har allerede snakket om Ringenes Herre. Hva ville du gjort hvis du hadde ringen fra Ringenes? Nei, jeg hadde gjort det Frodo hadde gjort det. Ødelagt han? Ja, om jeg hadde, eller? Ja, så klart hadde jeg det. Så mye makt! Nei, det er jo bare, det er jo falsk makt. Du blir jo helt... Du har sett hvordan Gollum har blitt, eller? Du har sett hvordan Gollum er! Hva er makten der? Du har sett deg selv i speilet, Chris. Nei, den skulle blitt ødelagt. Vi skulle ut på ferd vi tre og ødelagt den ringen. Ok, den er ganske bra. Ha tennene. Ha tennene der det vokser hår, eller hår der det vokser tennene. Æsj! Det er jo ikke bra i det hele tatt, Chris. Jeg vil ha hår der det vokser tennene, da. For da kan jeg shave det bare, og det er jo bare... Det er sånn, du har tennene, så bare er det hår som henger der. Ja, men du kan jo shave det. Men hvis du har tenner... Ja, men da har du jo ikke tennene. Nei, du har ikke tennene. Du har bare hår. Det er jo superupraktisk. Du kan ikke spise. Du må... Ja, men faen, har du lyst til å ha tenner på hodet? Du ser dritsløkket. Du kan holde munnen lukka, da, så ser du ok ut. Ja, du kommer til å ha tenner i ræva, bare så det er sagt. Hvis du hadde vært den sterkeste personen i hele verden,
Hva har du brukt den styrken til? Ja, det jeg gjør, da. Hva er egentlig fordelen med å være fysisk supersterk? Du kan løfte tunge ting. Ja, det er veldig bra. Dritkult. Er det kult, men er det nyttig? Nei, det er det. Altså, ikke i dagens samfunn. Det hadde funket jævlig bra. Hadde vi vært i huleboere, eller hadde vi levd i steinalderen, eller noe sånt. Ok, men hvilken superkraft ville dere hatt da? Flyving. Jeg tror jeg har alltid sagt flyging, jeg også. Men jeg lurer på om jeg byttet til teleportering. Men det, ja, jo, vet du hva? Det er faktisk... Men hvordan funker det? Må du ha vært det stedet du skal teleportere til, da? Eller er det liksom bare at du bare kan tenke på stedet, og så havner du der? Du må jo ha vært der. Eller se et bilde av det, eller... Det må være noen begrensninger. Er det ingen som liksom har lyst til å styre tid? Jeg har lyst til å styre tidene. Å, det vil ikke jeg. Fordi da hadde man blitt helt psyko på... Jeg tror man hadde blitt gal, da. Ja, det tror jeg faktisk ikke. For å styre tid, bare sånn, nei, jeg må spole tilbake, jeg sa noe feil. Og så spoler man og spoler tilbake. Nei, jeg må sette på pause, herregud, jeg rekker ikke. Og så... Men jeg kunne gått tilbake til mine favorittøyeblikk, når jeg liksom tenker, ah, da var jeg lykkelig. Det kan jeg gjøre. Det kan jeg gjøre hver dag i mitt eget hode. Ja, men det er ikke det samme. Nei, men da blir du... Tenk hvor skuffet du kommer til å bli. Det er liksom, du har privilegiet å se det gjennom dine rosemalte minnene. Og så vil du ødelegge det. Nei, altså, jeg føler selv at jeg er ganske flink til å liksom tenke at nå er jeg i et fint øyeblikk. Og jeg tror jeg kunne fint gått tilbake i tid og fortsatt synes at det var fint. Det tror jeg. Så jeg vil styre tid. Du er en ekte nostalgiker. Ja, jeg liker nostalgi. Men hvor langt kan du kun gå tilbake i din egen tid? Eller kan du liksom, er det sånn, jeg kan dra tilbake til 1700-tallet? Men da slutter jo du å eksistere. Nei, men altså, jeg liker, det er en film som jeg digger som heter About Time. Og der er det sånn at du kan kun gå tilbake, eller fram i den tiden du har vært. Du kan liksom endre, men du kan kun være der du har vært. Så du kan ikke spole tilbake til den tid du ikke har vært? Vet du hva? Min favorittfilm er jo Toy Story, men en annen favorittfilm jeg har er Back to the Future. Og hvis jeg kunne styrt tid, så ville det vært på den måten. Det virker jo mye gøyere. Å kjøre en bil inn i... Du har jo ikke lappen engang, bro. Du kunne jo ikke. Da kunne du ikke lappen for å kjøre den kjæra, da? Da kunne du ikke blitt reist tilbake til, Chris. En hund har kjørt den bilen der. Men hvis du kunne fått to, da. Hvis du kunne kombinert. Da ville jeg tatt flyving og teleportering, hvis teleportering kun funket med at det var et sted du så. Liker du bare transport? Det er jo det mest praktiske. Eller, vet du hva? Altså, liksom kunnskap. Umenneskelig kunnskap. Er det en super... Fy flate, det ville jeg aldri hatt. Jeg tror de smarteste i hele verden tror jeg er veldig miserabel. Fordi da er man rundt kjempemange dumme folk. Og så er man den eneste som er smart. Jeg vil heller være dum og vakker enn smart. Alt for smart, fordi jeg tror ikke jeg hadde vært lykkelig da. Men, overtalingsevne. Du kan hypnotisere folk til å gjøre hva de vil. Å nei, det har jeg aldri gjort. Det er jo veldig uetisk. Og da vet du aldri om noen faktisk liker deg for den du er, og bare fordi de liker deg, eller at noen elsker deg fordi de elsker deg, bare fordi at du tvinger folk til å gjøre ting du vil de skal gjøre, fordi at du liker dem, og fordi at du forelsker dem, for eksempel. Det er jo supervillain, det. Jeg tror det er bra at det ikke finnes superkraft. Jeg tror du har vært en supervillain. Men jeg ville jo ikke gjort det for Jeg hadde gjort det for deres eget beste. Du snakker som en villain. Du er en veldig bra villain i en film, Chris. Takk. Jeg vet hva jeg ville hatt? Jeg ville hatt sånn telekinesis, at jeg kan løfte ting med my mind. Ja. Det er gøy. Ultra hand. Men hva skal du bruke til det? Å, lese tanker, det hadde vært gøy. Nei. Det hadde vært et mareritt. Det er så mange ganger man tenker ting som man egentlig ikke mener. Til og med hvis man er sur på noen eller noe sånt. Og så bare, hvis noen hadde hørt det og sånn. Jo, men jeg tror kanskje da hadde jeg forstått det. For da hadde jeg tenkt, ok, alle mennesker er sånn. Og så tenk om man hører ting man ikke burde høre. Ja. Det er sånn. Det er drikkøy, da kan du leve på gossip uten at folk vet. Tenk hvor mye intrusive thoughts man får som på en måte ikke kommer med vilje. Tenk så mange du hadde hørt snakket stygt om det, Rob, fordi ingen egentlig liker det. Jo, men det har vi jo. vet du, superkraft usynlig, det er gøy. Og man kan velge å bli usynlig, den vil jeg ha.
Det litt creepy. Det litt creepy. Man kan aldri stole på folk som har... Ja, for å teleportere rundt stedet, det ikke creepy. Nei, for da ser de i hvert fall om du der eller ikke. Hvis du litt dårlig på å teleportere, så teleporterer du inn på litt creepy steder. Ja, det kan du jo gjøre. Men du, du kan jo fortsatt bli sett. Når du usynlig, så kan du creep på mange plasser. Ja. Du kan liksom aldri stole på noen som har den poweren. For du vet aldri om de der eller ikke. Jo, fordi du kan jo bruke infrarødt eller noe sånt, da. Leve uten musikk, eller leve uten bøker? Uten bøker. Ja, uten bøker. Da får du heller ikke lydbok. Det går bra. What? Men jeg får film. Ja, film får vi. Ja, ok, greit. Ja, greit. Jeg tar leve uten bøker. Jeg klarer ikke å leve uten musikk, altså. Jeg hører jo på musikk hele tiden. Konstant. Ja, jeg gjør nå også de da, men tenk bøker, så hadde vi ikke hatt kunnskap. Uten kunnskap hadde vi ikke hatt makt. Jo, men altså, i dag så er jo ikke bøker så viktig. Nei. På grunn av at vi har YouTube og... Internett og... Hadde det vært en annen tid, kanskje? Denne her, dette er et spørsmål som jeg tror jeg vet svaret, faktisk. På begge. Altid være litt for kald, eller alltid litt for varm? Altid litt for kald. Altid litt for varm. Da var det som jeg trodde. Enn du da? Altid litt for varm. Altså fordi at, egentlig mest fordi at jeg føler at jeg aldri er for varm. Jeg elsker å svette. Du elsker å svette? Ja, vet du hva? Når jeg koser meg mest, er når jeg ligger midt i sola på stranda, og bare kjenner at det begynner å piple, og så sovner jeg. Jeg er ganske likant. Det er sånn, jeg tar på en måte aldri sol, men det gangen jeg har tatt sol også, så sovner jeg. Ja, samme fordi her. Det er bare som å ligge i en varmeseng. Åh, det er så digg. Så hadde ikke jeg vært veldig helseskadelig, så hadde jeg gjort det ganske ofte, tror jeg. Fordi det er så sykt deilig. Ja, for det er behagelig, deilig. Liksom. Ja, ja, det er bare sånn veldig avslappende og deilig. Ville jeg tatt liv av 100 stykk, eller blitt jakta på av 100 stykk? Prøver de å drepe meg, eller bare jakter de på meg? De skal prøve å drepe deg. Jeg tror jeg ville blitt jakta på. Da. Jeg hadde ikke hatt samvittighet til å drepe 100 stykker. Men kunne jeg valgt hvem jeg skulle drepe her? Nei. Så det er tilfeldig? Det er tilfeldig, ja. Men det er mest sannsynlig så må du drepe de som jakter på deg uansett hvis du har lyst til å overleve selv. Nei, altså man kan få dem i fengsel. Får de i fengsel? Ja, men rettssystemet kommer jo til å la de gå. ikke hvis jeg prøver å myrde meg. Men hvordan, men det er spørsmålet da, fordi hvordan er det de bare dør de uten smerte og... Nei, det står det ingenting om. Det står bare ta liv av dem. At jeg må fysisk drepe dem? Ja. Ja, da hadde jeg blitt jakta på. Men hvis det hadde vært sånn at det var noen som var tilfeldigvis døde rundt om verden, for det skjer jo hele tiden uansett. Og det ikke er vondt. Jeg tenker at hvis jeg blir fanget av de folkene som jakter meg, og jeg blir torturert og sånn, så føler jeg det liksom er verre enn å bare dø en naturlig død. Det sto ingenting om torturering. Jeg liker at du bare legger på til. Det som irriterer meg er at jeg kan liksom... Jeg synes dette er mer irriterende enn scenen, Victor. Og vet du hva? Det gjør at det blir enda mer scenen for meg. Det er så sadist, da. Du synes at det er skikkelig kjipt. Ingen ba deg kom inn i dette spillet. Jo. Nei. Du har ikke lyst til å være alene, Victor. Du har lyst til å være med broen. Jeg er ferdig med venstreskia, boys, tror jeg. Vi har snart brukt en time på dette huset. Ja, og vi har snart vasket det ferdig, gutta. Bra jobba. Vi er 96% ferdig. Nice. Mangler bare min del? Mest trolig. Ja, se her, ja. Føler du ikke at dette er jobb? Gjør du? Jeg føler litt det er jobb, altså. Jeg trenger litt oversikt her. Ja, nei, det er ikke mye igjen nå, altså. Det vinner du, da. Å, Rob. Jeg blir veldig stolt av deg om du blir ferdig med den der nå. Yeah! Woo! Nå har vi tatt et helt hus sammen, gutta. Ja. Ja, la oss se. Åh. Og se den plattingen nede der, da, rundt... Du er på så lenge med dere i bilen! Ja, men gutta, da har vi hatt en veldig send dag. Det er sjeldent vi sender sånn som det her når vi spiller. Ingen krangling, ingen bantering, bare send. Hva er deres sendspill? FIFA.